Ja, kjære dyrebare venner og uvenner, brødre og søstre. Jeg vil gjerne dele noen ord med dere her. Eller for å si det på en litt mer enklere og rettere måte, så vil jeg ha en forelesning for dere om de tingene som skjer i den tiden som vi lever i. Det er dokumentert på høyest nivå, EFN, innen det katolske systemet med paven i spissen, at det profetiske ordet går i oppfyllelse akkurat slik som det står, og slik som det er forutsagt. Alt har sin tid. Gud har en timing for profetordets oppfyllelse, og han har en timing for din frelse. Den var til før verdens grunnvoll ble lagt, og det er bare et tidsspørsmål hvor tid du påkaller Herrens navn og vil bli frelst. Vi skal ta for oss et emne som er kalt profetiske, høyprofetiske tider. Og det er interessant. Du lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen, og jeg er kjent for min enkle virksomhet under navnet Vekkelsesrøsten ute på Bårhaug i Farsund kommune i Vest-Agder. Og det er alltid inspirerende å formidle de bibelske profetier, Bibelens evangeliske evangelium og budskap til mennesker i vår tid. Men denne gangen så tar vi for oss høyprofetiske tider. Og nå må du følge godt med. Lytte til budskapet. Sett deg ned og slapp godt av. Og ta gjerne en kopp kaffe. Takk Herren for de nyheter som du får rede på og blir informert om her i dette øyeblikk. Gud velsigne deg til å lytte. Jeg beklager for litt hosting, har litt sånne halsproblemer, det er liksom det forfølger meg på visse tider av året, og jeg må bare ta det sånn som det kommer. Og når det gjelder profetiske tider, så vet vi at verdenspolitikken, den formes mer og mer i overensstemmelse med den kommende antikristens regime på jorda. Og spørsmålet er bare, ikke hvor lenge, men hvor kort tid det er igjen før bortrykkelsen av den blodkjøpte Jesu Kristi menighet vil finne sted. Det er bare et tidsspørsmål, og der må du vurdere ditt liv i forhold til det. Jeg siterer, eller sitter med en traktat i handen som heter 2030 Agenda, og den innvarsler den nye verdensorden. Og den er utgitt på www.endtime.net, som gir en del interessante opplysninger som vi kan ta for oss av her. I hvert fall noen få tidsaktuelle punkter i den antikristelige ånden som nå begynner å komme på plass i det store religiøse politiske puslespillet. Vi nærmer oss tiden. Jesus er snart her. Og bortrykkelsen er et faktum. Jeg vil gjerne orientere lytterne om at dokumentarstoffet her har jeg tatt ut ifra, som jeg nevnte, www.endtime.net. Og det er syvende dags adventister som gir ut denne dokumentaren. Og jeg vil understreke sterkt og tydelig, med dobbelt rød strek, om dere kunne bare se den på skjermen nå, at jeg har ingen relasjoner til syvende dags adventistenes lære om sabbaten og lørdagshelligholdelse, og de som ikke har det, de har tatt dyres merke. Og deres treenighetslære og alt mange og slike ting. Det har jeg ingen relasjoner til, og jeg tar avstand ifra det, sammen med mange andre som tar avstand ifra det.
Men allikevel så gleder vi oss over og kan være glad og ha vår kjærlighet også til mennesker i syvende dags adventistbevegelsen. Det vil jeg si. Vi må elske alle med Guds kjærlighet, selv om vi ikke er enige i og elsker at det de forkynner. Men så er det vel kanskje ikke så mange som elsker hverken meg eller det jeg forkynner heller. Men det får jeg ta som det kommer. Men likevel så vil jeg si, må Herren velsigne dere. Dere som er fiender, og dere som er venner. Det er alltid lettere å lyse velsignelsen over venner enn over fiender. Men Jesus sa, velsign deres fiender. Da skal vi se hva det står. Agendaen frem til 2030 for en bærekraftig utvikling er at alle FNs 193 medlemsstater, de godtok 2030 agendaen, den nye dag og dagsorden for bærekraftig utvikling. Og bærekraftig utvikling her, den nye dagsordenen, det er ensbetydende med den nye verdensorden. Og agenda 2030 omfatter en universell, forvandlende og sammenflettet ordning som signaliserer et historisk globalt vendepunkt. Og det kan vi kommentere på denne måten at dette innebærer at verdenseliten forbereder denne verdens og jordens befolkning for den kommende store trengsel, hvor alt klareres for verdensdiktatoren Antikrist. Dette er og blir resultatet av det uhyggelige globale vendepunktet. Vi lever i høyprofetiske tider. Bibelen sier i Daniel 8:23, i den siste tiden av deres rikår, når overtrederne har nådd sitt fulle mål, da skal det oppstå en konge med hardt ansikt som er dyktig i bedrag. Og denne ånden er det vi nå ser i FNs agenda for 2030. Alt legges til rette for endetidens, den siste tids overtredelsers fullbyrdelse av overtredelsenes fullkomne endelig gjørelse. Og når dette er på plass i all sin gru, da skjer det som Daniel fikk se i sine profetiske syner, at det skal oppstå en konge med et hardt ansikt. Altså et ondskapsfullt ansikt som er dyktig i bedrag. Og denne kongen, hvem er han? Jo, han er den kommende og forventede antikrist som denne verdens politiske toppelite legger til rette for i disse tider. Det er det som nå utvikles i FNs antikristelige politiske religiøse råd og plan for den kommende fremtiden. Og dette i samsvar med verden, med den verdens omspennende store religiøse skjøgen, den romersk-katolske kirke. I dette store spillet så står verdenssamfunnene for sitt aller, aller største fall noensinne. Vær våken, vær beredt. Det gjelder vårt evige ve og vel. Det gjelder et nå eller et aldri. Bibelen sier i Daniel 8:25 av, ved list skal han få svik til å lykkes under sitt styre. Denne samme listige fremgangsmåten som antikrist skal gå frem med når han inntar verdensherredømme, for den tid som er bestemt for ham, denne samme antimenneskelige, antikristelige, listige fremgangsmåten er det som nå brukes i FNs gudløse systemer. Vi lever i sannhet i høy profetiske tider. Og videre så siteres det fra traktaten 2030 agenda, innvarsler den nye verdensorden, www.endtime.net. Pave Frans i FN,
interessant. Pave Frans var til stede i FNs hovedkvarter i New York i september 2015, da FN feiret 70 år, og da Agenda 2030 for bærekraftig utvikling ble lagt frem. Han appellerte til alle land i verden og skrev under på dette dokumentet. Og der kan vi bare kommentere på denne måten. Vi skal merke oss pavens appellering til hele verden om å slutte seg til bærekraftig utvikling, som i virkeligheten ikke er noe annet enn en applaus til den nye verdensorden, som er den store trengsel under Antikrist, som skal føre hele verdens befolkning, alle de som velger dette systemet, og underlegger seg Antikrist, blir da ført inn i den store trengsel som skal rulle over jorderiket. Dette gir oss tydelige signaler om at det katolske kirkesystemet udiskutabelt er den store skjøgen, og paven en innflytelsesrik talsmann for den kommende antikrist og den store trengsel. I åpenbaringen 13.3b så leser vi: «Og hele verden undret seg og fulgte etter dyr.» Hva er det som er i ferd med å skje nå? Jo, pavens appellering til verdenssamfunnet har en slik trolldomsmakt i seg at verdenssamfunnene vil ikke klare å motstå denne karismatiske, demoniske kallelse til å følge dyr. Antikrist, paven, er nemlig skjøgens hode, og antikristens talsmann i den grad at antikristens ånd virker frem antikristens anvendelse av pavemakten, skjøgen, på denne måten, inntil han kommer til makten, der skal han også gjøre ende på skjøgen. Og Bibelen, den sier videre, den er klar. Åpenbaringen 17:16. Og de 10 hornene som du så på dyret, disse skal ha til skjøgen, gjøre henne naken, og forlatt, ete hennes kjøtt og brenne henne med ild. Det er store ting som står på spill, og som er underveis. Her får vi en tydelig forståelse av dyrets veldige herredømme. Verden er inndelt i 10 økonomiske zoner som er underlagt dyret. Blir underlagt dyret. Antikrist. Disse 10 hornene, kongerikene, skal i antikristens ånd og kraft gjøre skjøgen, den katolske kirke, nagen og forlatt, ete hennes kjøtt, altså tilintetgjøre henne, og brenne henne og hele hennes autoritet med ild. Det betyr en utryddelse av dette, av denne skjøgen, for henne og hennes religion, og alle de mange forskjellige trosretninger og religioner som er samlet under hennes etak. I kirkens verdensråd skal antikrist fullstendig fjerne, til fordel for sin egen religion, og denne religionen er ikke noe mer eller mindre enn en full og hengiven tilbedelse til antikrist. Og vi fortsetter å lese i åpenbaringen 17:18. Og kvinnen som du så er den store byen som hersket over kongene på jorden. Hvilken by er dette? Det skal jeg ikke slå bombastisk fast, men allikevel så gjør jeg det med et forbehold. Men sikter her til 2 steder. Den store byen kan være Jerusalem, for det er der antikrist skal reise sin trone. I Guds tempel og sette seg på denne tronen i Guds tempel, og utgi seg selv for å være Gud. Så det er ikke urimelig å se det i den vinklingen, for det er allerede en kjent sak fra flere mediehold, at paven, som er skjøgens og antikristens representant på jorden i moderne tid,
arbeider for å flytte skjøgens trone, antikristens trone, kan vi si, til Jerusalem. I og med det er det tydelig at han forbereder et tronsted, når tronsete for antikrist, når han kommer for å innta verdensherredømme. Det er avgjørende viktig, både for pavemaktdømmet og antikrist, å få sitt regjeringssete i Jerusalem. For så å styre verden ut fra denne byen, Davids by, som også omtales som den store konges by, nemlig Herren Jesus Kristus. Antikrist og pavedømme er selvsagt svært interessert i å erobre det som hører Herren til, og å etterligne ham. Vedrørende den store byen, la oss se hva Bibelen sier om det. Og der ser vi i Åpenbaringen 11:8 hvor det står, og de døde legemene deres skal ligge på jorden, de ligger på gaten i den store byen, som i åndelig mening kalles Sodoma og Egypt, hvor også vår Herre ble korsfestet. Og der kan vi si det, la oss se litt på den siste delen av dette versen. Der står det, hvor også vår Herre ble korsfestet. Stjerneanmerkningen her i det bibelverset betyr, kan også bety, hvor også deres jødenes Herre ble korsfestet. Hvilken by var det? Jo, det var Jerusalem. De døde legemene som skal ligge, bli liggende på gaten i Jerusalem, er de to profetene fra det gamle testamentet, og det er vannprofeten Moses og ildprofeten Elias. Her står verden og antikrist overfor saftige, kraftfulle evangeliske saker og profetiske saker som skal oppfylles. De skal igjen åpenbare seg med en sterk forkynnelse i Jerusalem under antikristens regjeringstid. I den store, den store trengsel. Og da vil disse to bli slått ihjel og reist opp fra de døde. Etter 3,5 dag skal livsånden fra Gud vende tilbake i dem. Og videre skal Herrens røst fra himmelen lyde. Kom opp hit, åpenbaringen 11:12. Nettopp derfor, når man ser profetisk på åpenbaringen 11:8, så forstår man at det tales om Jerusalem, i og med at den store byen er byen hvor deres Herre, altså Israels, jødenes Herre og vår Herre, Herre Jesus Kristus, ble korsfestet i denne byen. Jerusalem er det antikrist skal avslutte sitt djevelske angrep på alt og alle. Og han unnser seg ikke for å innta sin plass i selveste, den store konges by. Herrens Jesus Kristus' by. Men det er Herren som fører antikrist frem til dette avgjørende slaget, hvor antikrist skal bli stående som verdens største etaper. Han skal virkelig bli åpenbart som tidenes svarteper noensinne. Gud være lov og takk for det. La oss nå gå tilbake til kapittel 13 og vers 7 og se hva Bibelen sier her. Og det blir gitt ham makt over hver stamme, tungemål og folkeslag. Her får vi se nettopp det paven har appellert for til alle verdens nasjoner. FNs medlemsland. Det er dette som nå tilrettelegges i disse siste tider, rett før Herrens komme. Og bortrykkelsen finner sted. Men antikrist får etter alt å dømme ut fra Guds ord ikke denne autoriteten før etter bortrykkelsen. Men dette som nå foregår, det bebuder at bortrykkelsen er for hånden. Er du rede? Og så siterer vi videre fra traktaten 2030 Agenda, innvarsler den nye verdensorden, www.endtime.net, omfattende plan. Dette er den nye verdensorden i praksis. Det blir en sosialistisk, katolsk ny verdensorden.
med mer styring av land og folk, mindre frihet, høyere skatter, fri flyt av mennesker, tjenester, fri flyt av mennesker, kontroll på alle plan. Vi skal se her, det er interessante ting vi holder på med, og vi lever i høyprofetiske, interessante tider. Fri flyt av mennesker, min kommentar kommer her. Det ser vi tydelig overalt i denne tiden. Kanskje så er Europa verdens største og mest omfattende arena nettopp for dette. Mest sannsynlig. Spørsmål, Stein. Hva har vi ikke lest om barnevernets herjinger i Norge, hvor barn har blitt røvet fra sine foreldre og sendt ut av Norge, er fri flyt av mennesker. Noe som sannsynligvis er tilrettelagt for nettopp slike reit som utføres av barnevernet og barnevernets mangfold av allierte, sannsynligvis. Og jo mer dette får rulle innover nasjonene med tsunami-styrke gjennomført av lovløse lover som erstatter lovlydige lover, så kommer flere og flere barn til å bli offret på det katolske, politiske, religiøse, djevelske alteret, og muligens uten tvil ender opp som ødelagte mennesker, som vrak, som aldri mer får en mulighet til å vende tilbake til et normalt liv igjen.